Ok, her et lite snakespill som jeg lagde i Scratch. Scratch 2.0. Ikke den nyeste versjonen. Her fikk jeg 500 poeng. Du får 5 poeng for hvert eple du spiser mens du spiller. Så for å starte spillet på nytt, så må man trykke på mellomrom på tastaturet. Så styrer man med piltastene. Så vi kan starte her nå. Det virker ikke så veldig godt på, noen gang får du 10 poeng for et eple, men det er kanskje litt feil i programmeringen min, fordi eplene kan dukke opp rett foran fjeset på den her slangen. Så ser du at slangehodet er animert sånn at tunga spredt ut og inn av munnen på. Så har jeg også gjort det sånn at et mønster blir lagt igjen etter slangen, mens den går. Etter hvert som slangen blir lengre og lengre, så blir jo spillet vanskeligere og vanskeligere. Du må ikke treffe veggen. Treffer du veggen, så dør du. Og hvis slangen kolliderer med seg selv, så dør du også. Musikken der er hentet fra et nettsted som heter bensound.com. Musikken er gratis, men man må oppgi hvor den er hentet fra, akkurat den der. På Bensound så har den både musikk som er gratis, og musikk som du kan kjøpe. Så jeg bare satte musikken på loop. At den gjentas for alltid, spilles av til den er slutt. Det var litt knotet å finne ut hvordan man skulle lage det her, fordi det er mange plasser både på Lær Kids av koding og på YouTube du finner folk som påstår at de har laget snakespill, og så enten så virker de ikke helt, eller så er forklaringen ganske dårlig. Det er ikke så enkelt å forklare hvordan man lager det snakespillet. Så jeg har vel klart å få over 800 poeng her. Og da har du en slange som har mer enn 150 sånne rundinger bak seg, som forsvinner til hvert. Det er jo forskjellige teknikker man har når man spiller Snake. Det er jo et eldgammelt spill egentlig, det er vel fra 1970-tallet kanskje. Opprinnelig. Du styrer ikke aktivt. Slangen bare går fremover, og når du trykker på piltasten, så skifter den retning. Men den går og går. Du kan ikke stoppe den. Oi. Begynner vi å komme inn i litt vanskeligere. Vi ser. Det var også tabben med programmeringen. Vi ser at jeg får poeng selv om jeg ikke spiser opp eplene. Så det er en del rett opp her. Og der døde.
Og da er det ikke noe annet å gjøre enn å starte på nytt. Men hvis du vil spille det her spillet, så kan du jo trykke på den koblingen som ligger under YouTube-videoen.